Det norske strømnettet 330 000 kilometer langt. Like langt som herfra til månen. Strømnettet må bygges for maksbelastningen. De tidspunktene vi bruker mest strøm på en gang. Den høyeste belastningen i strømforbruket har vi normalt både om morgenen og ettermiddagen. Resten av døgnet er det mye ledig plass i strømnettet. De kommende årene må vi forsterke strømnettet i Norge for å møte fremtidens krav til miljø og forbruk. Dette må du og jeg betale for via nettleien. Klarer vi å bruke strømnettet litt smartere ved at flere flytter noe av strømforbruket sitt bort fra de travleste periodene, kan vi unngå noen av investeringene. I dag betaler du akkurat like mye nettleie om du bruker mye strøm på en gang, eller om du sprer strømforbruket over tid. Fra 2021 er det foreslått en ny ordning for nettleie, som skal gi en mer rettferdig pris. For de fleste av oss vil størrelsen på nettleien bli omtrent som i dag. Men den nye prisen vil også sørge for at smarte og bevisste forbrukere får lavere nettleie. For oss som forbrukere betyr det penger spart hvis vi venter med å lade elbilen til kveld, eller sette på klesvasken etter at middagen er laget. Ny teknologi og styringssystemer vil hjelpe oss med å fordele strømforbruket bedre, sånn at komforten og sikkerheten vi har i dag opprettholdes. Dersom vi klarer å bruke strømnettet mer effektivt, vil investeringene bli mindre. Da kan vi holde nettleien på et lavere nivå, samtidig som vi sikrer alle en stabil og sikker strømforsyning. Det er bra for deg og meg, og det er bra for miljøet.